Tusen takk. Hører dere meg godt? Ser dere meg godt? Ganske bra. Det en stor sal. Langt. Langt til blikkene deres og til kontakt. Men jeg veldig glad for å være her. Tusen takk for invitasjonen. På vegne av sikkert mange av dere i frivilligheten. Å få si noen ord om frivillighetens betydning i Helse-Norge under det perspektivet som denne konferansen har hatt siden i går og fulgt opp med i dag med mange gode og viktige innlegg. Så det vel en utfordring for dere å sortere litt og hente ut hva det som nå treffer dere hjemme. Hva vil du egentlig? Hvorfor du her egentlig? Det spørsmålet kunne jeg jo nå stilt til dere, som en sånn selvrefleksjon, hvorfor du her og sitter og hører på? Du har sikkert dine utfordringer i arbeidet, kanskje frustrasjoner, kanskje ressursknapphet, kanskje medarbeidere, ledelsesutfordringer som går på å sette grenser eller å gi inspirerende oppgaver. Hvorfor du her egentlig? Eller jeg kunne spurt meg selv, hvorfor du her? Og da kunne jeg svart at det jeg har tenkt å bruke disse 25 minuttene til, å håpe å nå fram til dere med et budskap om, eller egentlig ikke budskap, ikke så mye innhold, som en inspirasjon til, å gå tilbake til det stedet hvor akkurat dere arbeider og virker, og se mulighetene i et enda mer utstrakt samarbeid med gode krefter innenfor frivilligheten, i likepersonsarbeid eller likemannsarbeid eller i lagsarbeid, alle ulike deler av frivilligheten, komme hjem og tenke, ja, her det jo flere ressurser jeg kan spille på. Det ville vært mitt svar, og så vil jeg ha dere til å huske et refreng, tre, ikke to. Tre, ikke to, det skal jeg komme tilbake til. Men spørsmålet, jeg kunne jo også spurt politisk ledelse og statsråden som sitter der, og hva vil du egentlig? Det hørte vi om noe om i går, om å flytte makt, om ny retning i helsepolitikken, og sikkert nå igjennom til alle oss om at det fornuftig vei å gå. Men spørsmålet, hva vil du egentlig? Hvorfor du her? Har jeg hentet fra Mina, som en av mange, av oss mange, som strever med livet. Som har gått noen motbakker. Hatt en hard ungdomstid. Kommet seg på beina sånn noenlunde. Ganske bra egentlig. Bor hjemme. Har omsorgen for barnet. Men redd for å miste den. Redd for at det kan gå gærent igjen. Og så har vi Lena, som en frivillig i en frivillig organisasjon, som har en besøkstjeneste, en følgesvenn til Mina. Men akkurat denne dagen så sier Mina, hvorfor du her egentlig? Hva vil du meg egentlig? Og vi kan vel bare kjenne på at det handler om usikkerhet. Det handler om tillit. Det handler om hvem jeg når jeg blir møtt av den andre? I min hverdagssituasjon, i mitt strev. Når Lena kommer til Mina, hvem det Lena besøker? Hvorfor besøker Lena Mina? Det vil Mina ha svar på, og akkurat nå det faktisk viktig. Så det kommer ut nesten litt aggressivt. Hvem du egentlig? Hva vil du meg? Relasjoner. Vi blir til i relasjoner. Våre liv ingenting uten relasjoner. Vi tenker mye individ, og det med rette. Hvert enkelt individ uerstattelig, unikt, helt spesielt. Og samtidig så blir vi til den vi gjennom de relasjoner vi står i. Det gjelder velferd,
det gjelder helse. I jakten på gode, mer praktikable, mer realiserbare definisjoner av helse enn den Verdens helseorganisasjon har, og vi har hørt også statsråden foreslå en som handler om å mestre de belastninger livet gir. Så jeg har lyst til å legge til at det er usedvanlig viktig at helsebegrepet er relasjonelt. Og da er det viktig å huske på at vår helse, det er ikke bare hva vil du være viktig for deg, men hvem er viktig for deg? Hvilke relasjoner er viktig for deg? Hvordan vil du bli sett? Hvordan vil du bli hørt? Å ha et relasjonelt perspektiv som går ut over autonomien er grunnleggende når vi skal definere hva helse er og hvordan helse kan styrkes. Så derfor en liten, bitte liten, skal vi si, memento i forhold til også de perspektivene som vi med rette bringer fram, brukermedvirkning, myndiggjøring, alle gode begreper vi kan ha på dette. La ikke pasienten eller brukeren bli igjen alene, eller bli alene igjen i sin nyvunne posisjon som premissleverandør, velger, myndig og så videre. Huske at det er i relasjonene at livet leves, og det er i relasjonene at den gode helse kan bli til. Relasjoner handler om tillit eller mistillit. Svært mange av de som faller utenfor og faller igjennom, har opplevd å bli møtt med manglende tillit. Dette vet vi mye om. Fra første stund, og så er det en vond spiral, som når ikke andre har tillit til meg, hvordan kan jeg ha tillit til meg, og hvordan når ikke jeg kan ha tillit til meg, hvordan kan jeg ha tillit til resten av verden? Hvordan kan jeg ha tillit til legen, til skoleverket, til myndighetene? Å snu disse spiralene handler om godt helsearbeid. Makt, å flytte makt. Relasjoner er makt. Avhengighet, uavhengighet, er akkurat der hvor makten blir til. Og da er det viktig å si, i fokuset på myndiggjøring, brukermedvirkning, autonomi, og husker vi er alle avhengige. Fra første til siste åndedrett er vi avhengige nettopp av relasjonene, av fellesskapet. Så derfor så må vi holde avhengigheten også høyt oppe som verdi. For vi er bare mennesker som avhengige mennesker av hverandre. Men avhengighetens andre side er at noen er avhengig av meg, og den som er avhengig av meg har jeg makt over. Og det å tydeliggjøre maktperspektivet i møtene, de mange hverdagslige menneskemøtene i helsevesenet, er usedvanlig viktig. For selv der vi ikke tror at vi utøver makt, så gjør vi det. Og makten er ikke per definisjon negativt, tvert imot å ha makten til å hjelpe et annet menneske til en bedre helse, er en god ting når den forvaltes rett, når den forvaltes i gjensidig relasjon og respekt. Jeg hadde lyst til å bringe inn et perspektiv på dette, som er gammelt, og som dere sikkert kjenner, men som allikevel hjelper oss litt til å gå inn i dette at helsen er relasjonell, at makt ligger i relasjonen, at vi alle er avhengige på begge sider av pasient-helsevesen-møte. Og det er å hente en gammel todeling fra en klok mann, Martin Buber, jødisk filosof, som skrev en bok som hadde titlen «Jeg og du».
Og det er en poetisk bok på mange måter, så like mye som en filosofisk bok. Og på mange måter vanskelig. Men det er en sånn grunnsetning, en grunntanke i den boka som jeg tror vi alle gjenkjenner som et nyttig perspektiv. Når det handler om velferd generelt, når det handler om livet oss imellom, men ikke minst også når det handler om helse. Og Buber sier helt innledningsvis i den boka, og dette er en litt gammelmodig norsk oversettelse, men dere får med dere, det er så fine ord, så jeg tar det med og leser. Verden er for mennesket tvefoldig, altså todelt må vi da si, svarende til hans tvefoldige holdning. Menneskets holdning er tvefoldig, svarende til tvefoldigheten av de grunnord han kan si. Grunnord er ikke enkle ord, men ordpar. Det ene grunnord er ordparet jeg-du. Det andre grunnord er ordparet jeg-det. Og her kan også et av ordene han eller hun tre i stedet for det uten at grunnordet endres. Følgelig er også menneskets jeg tvefoldig, for jeg i grunnordet jeg-du er et annet jeg enn i grunnordet jeg-det. Hva vil du egentlig? Hvorfor er du her egentlig? Det er et spørsmål som jeg oppfatter som kan stå for, som er ute etter, ser du meg som et du? Eller er jeg et det for deg, Lena? Sånn som Buber beskriver dette, så beskriver han at i relasjonen jeg-du, så er det to subjekter overfor hverandre. Ikke like, for all del, forskjellige. Utgrunnelig forskjellige, men likevel likestilt overfor hverandre. Da står alt på spill. Da er ingenting forhåndsdefinert. Da er muligheten åpen, friheten er der, og relasjonen er autentisk ekte. I jeg-det-relasjonen så er duet blitt det. Du er blitt han, hun, kasus, diagnose, redskap, instrument, medhjelper, medarbeider, rolle. Og med en gang vi hører om disse to ordparene og tenker oss om, så vet vi jo at vi kan ikke leve livet i bare jeg-du-relasjoner. Og vi er glad for at legen eller bilmekanikeren eller andre også har et jeg-det-forhold til oss. Vi er interessert i at legen ser kneet som kne. Men jeg tror vi alle med utgangspunkt i konferansens tema og i de relasjoner dere står i, de arbeidsforhold dere står i, vet at uten å bli sett som et du, så vil ikke brukerens nyvunne makt eller mulighet telle. Vil ikke være til noe hjelp hvis man ikke blir sett som et du. Glimtvis, men alltid grunnleggende sett å bli møtt på det. Frivillighetens merverdi er et litt skummelt begrep. For merverdi har jo det økonomiske ved seg, og nå kunne vi absolutt snakke om frivillighetens økonomiske merverdi i Norge. 115 000 frivillige årsverk, 80 000 årsverk i frivillige organisasjoner, betalte årsverk. 101 milliarder kroner årlig. 4% av BNP i frivillig sektor. Verdensrekord i frivillig deltakelse, dette har dere hørt. Dette er sant. 10 millioner, over 10 millioner medlemskap i Norge. 48% av befolkningen over 16% over 16 år deltar i organisert frivillig virksomhet.
Mange av oss pleier å si, eller mange tror at dugnad et særnorsk ord som ikke lar seg oversette. Det tror jeg de smiler litt av i utlandet. Det gjør ikke noe. Så lenge vi tenker at det en verdi som vi vil holde høyt og som typisk for oss. Det frivillige som økonomisk merverdi, alt det ekstra kapasiteten som kan skapes gjennom frivillighet, viktig i alle de utfordringene som Helse-Norge står foran, som vi står foran. Helse-Norge, det dere, det oss. Men det helt åpenbart at den verdien vi snakker om her går langt utover det. Bjørn Gullvåg var innom dette i morges også. Hva slags type verdier det vi snakker om når vi snakker om merverdi i helsearbeidet? Og den verdien har også mange overskrifter, mange dimensjoner, fordi frivilligheten så mangfoldig. Det har vært et prosjekt som har sett på hva gode modeller for fornyelse, innovative modeller for samarbeid mellom kommune og frivillige organisasjoner, eller frivillig arbeid. Og en av konklusjonene, blant annet i regi av KS, en av konklusjonene der at frivilligheten veldig mangfoldig. Det kontekstuelle, lokale løsninger som skal til. Det betyr ikke at det ikke lurt å formalisere, at det skapes frivillig forum i kommunene, at det skapes systemer og strukturer som i større grad klarer å inkludere det frivillige i helsearbeidet og i velferdsarbeidet. Men det veldig viktig å se på mangfoldigheten i frivilligheten som en ressurs og som en styrke. Der også kan være noen tendenser til både internt og eksternt innenfor frivillighet og frivillig arbeid å komme i en slags sånn spille frivillighet ut mot hverandre og si, ja, men det ikke ordentlig frivillighet. For de gjør oppgaver for andre, eller nei, de gjør det, og de medlemsbasert, og de stiftelsesbasert. Det en lite hensiktsmessig innfallsvinkel. Frivilligheten en fantastisk ressurs i sitt mangfold og i sin bredde. Og vaktbikkje satt som en overskritt her, det jo ikke så veldig positivt klingende, kanskje, men vi har nettopp dette tillitsperspektivet, som jeg var innom i, til å begynne med, tror jeg svært viktig for hvorfor frivilligheten har en egenverdi, en egen rolle, en særpreg som bra i arbeidet for et relasjonelt helsebegrep og helsevesen. Jo, det handler jo blant annet om at de gruppene, de enkeltmenneskene som vet hvor skoen trykker, som har opplevd mangel på anerkjennelse, mangel på å bli møtt med tillit, som opplever det slik, uavhengig av hvordan det var ment, men opplever det slik. De kan ofte ha en mangelfull tillit tilbake til dette store vesenet, helsevesenet, eller det være seg skolevesenet, eller hva det skulle være. Og en Lena som kommer til Mina, som bruker av sin fritid, som ikke har en lønn eller en instruks eller en annen grunn til å komme, enn at du faktisk gir av seg selv. Det gir en mulighet til å ta et kritisk perspektiv, et lojalt, solidarisk perspektiv med Mina i den situasjonen hun Der kan frivilligheten, enten det den enkelte frivillige som deltar, som integreres i helsearbeidet lokalt, eller det frivillig ideell sektor i helsearbeidet som sådan, spille en viktig rolle som korrektiv, som motlys i forhold til hva som skjer. Tre, ikke to, sa jeg at jeg skulle minne dere om. I velferdssamfunnet finnes det tre typer aktører, ikke to. Ikke offentlig eller privat, men offentlig,
ideell sektor eller kommersiell privat næringsliv. Det avgjørende for å få utnyttet og for å få respektert særpreget til hver og en av disse tre sektorene i et samlet godt arbeid for helse i Norge, at man ser at de forskjellige. Det har vært en lang kamp, vil jeg si, på vegne av frivilligheten og ideell sektor, å få forståelse for, midt i en mur av velvilje og gode festtaler om frivillighetens betydning, men å få en forståelse for at det bidraget som frivillighet og ideell sektor har inn til helt fundamentale, sentrale samfunnsoppgaver, ikke bare et supplement, ikke bare litt krydder på maten, og heller verken skal slå seg hardkorn med det offentlige som sådan, eller det private som sådan. For et godt helsearbeid i Norge så det behov for alle tre typer aktører. Men for at frivillig sektor og ideell sektor skal kunne være innovatør, motlys, bidragsyter, kan ha en kritisk funksjon, skal kunne ha en tillitsbyggende funksjon som frivillighet har, så det helt avgjørende at frivilligheten blir sett som en egen sektor. I frivilligheten vi nå bekymret for, altså vi glad for å si det sånn, at regjeringen har lagt stor vekt på at den ønsker frivillighet inn i hele sitt arbeid, i hele sitt samfunnsprosjekt. Jeg tror det noe sånt som 32 ganger frivillighet nevnes i regjeringserklæringen eller noe sånt, og det veldig stor vekt på det. Og så sies det at alle gode krefter skal med i dette arbeidet, det bra. Men så, også merker jeg meg at helseministeren også andre skjelner mellom private og ideelle. Men for eksempel på barnevernet synes det nå være en tendens tilbake til at man ikke lenger vil gi en egen fokus, et eget fokus på ideelle leverandører eller tjenesteytere på det feltet, men å likestille kommersielle aktører og ideelle aktører. Og i det så kan det være en tendens tilbake til at ja, privat privat, det være seg ideelt eller kommersielt, hvordan det måtte være. Det som da skjer, frykter vi frivilligheten, hvis det blir slik, så mister ideell sektor plass og rom, og man velger ikke, sier ikke bare at man øker at alle gode krefter kommer med, men man reduserer mulighetene for at frivillig sektor ikke bare overlever i dette feltet, men kan øke og styrke sin andel av det å være bidragsyter på velferds- og helsefeltet i politikken. Vi ligger faktisk europeisk sett ganske lavt. Bare 6-7% i velferdstjenestene fra frivillig sektor i dag. Det lavt i europeisk sammenheng, og det plass til mye mer. Så jeg håper på videreføring og forbedring av samarbeidsavtalen mellom det offentlige og frivillig sektor, og jeg ser fram til konstruktivt samarbeid, men det må begynne lokalt. Dere må se muligheten av akkurat de lokalene og frivillige kreftene som hos dere, respektere dem som noe annet enn både det som det offentlige og det som kommersielle aktører gir, som noe særpreget. Hva vil du? Jeg tror vi alle vil det samme som Mina, vi vil bli sett. Og når vi blir sett som et du, så ser vi oss selv med krefter og muligheter, som vi hørte på den nydelige videoen tidligere her i dag. Jeg vil fokusere på hva jeg kan. Når noen ser oss som et du som kan, så det mulig også å ville si at ja, jeg vil også få hjelp. Jeg vil få hjelp. Det helt i orden, jeg trenger hjelp. Og det helt i orden å være den som får hjelp. For det i relasjonen helse blir til. Og hva vil du egentlig? Jeg vil grunnleggende sett ha håp. Håp om at også mitt liv, uavhengig av hvilken helsesituasjon jeg befinner meg i,
et godt liv, har gode muligheter fremover, og det skjer gjennom ekte møter mellom oss som mennesker, jeg, du møter. Takk for oppmerksomheten.